Ok, så når vi er fremme ved midtmaske her, det vi skal begynne med da er å øke på høyre side av denne. Det man gjør da, det er at man tar denne tråden her, tar man pinnen inn foran denne tråden, løfter den opp og nærmest vrir den rundt, slik at den havner i en løkke på den pinnen til venstre. Så stikker du den høyre pinnen inn i den lille løkka her, tar med deg tråden, og da har du økt en maske til høyre. Så stikker du midtmaska di sånn som den skal være. Og nå er vi på venstre side av midtmaska. Da skal du øke en maske på venstre side. Da stikker vi inn den høyre pinnen under tråden fra baksiden. Vrir den rundt sånn, så vi får en løkke. Stikker den venstre pinnen inn i den. Og så lager en løkke på den høyre. Da har vi økt både på venstre og høyre side av pinnen. Kan vise den siste en gang til, litt enklere. Stikker altså pinnen inn under, så lager du en løkke. Nå kan vi bare putte den pinnen sånn, så det er litt lettere å se. Da har du en sånn pinne, en løkke på den venstre pinnen. Stikker du høyre pinnen gjennom den. Og lager deg en ny løkke på den høyre. Og da har du også økt en til høyre, en midtmaske og økt en til venstre.